Jeg kan ikke bo. Hvem du tenkte å være? Han her. Ja. Wow! Wow, wow, wow! Drap den. Hei. Hva er oppi der? En gris. Jep. Hvorfor det? Hvorfor er det en gris oppi der? Fordi han skal bruke han som mat og raptorer. Ja, sånn. Så mister han selvfølgelig. Så lager vi en kanon og lokker han og sånne greier. Jeg kan alt på denne banen. Utenom det greiene der med filmen. Den greier. Så dette er en skvite. Jeg husker ikke hva den heter. Giganser. Ja, giganser, ja. Den slapp fri ifra buret sitt. Brun mann til utsetting! Eller Barry. Roning! Stakkar gris. Ja, han mener han slipper fri. Så skal Ja. være en raptor.